Leste en avisartikkel i går. Se deg, ja. Første episode av koronapodden på tegnspråk. Vi har fått tilbakemelding på at den var ganske lang. Podcast er noe som har eksistert i mange år, og noe de hørende er godt vant til nå. Hørende kan lytte til podcast som tar opp ulike tema, mens de støvsuger, kjører bil eller gjør andre ting samtidig. For døve er tegnspråklig podcast noe de er nødt til å følge godt med på for å få det med seg, det som blir sagt. Det kan bli mye informasjon på en gang, noe som er slitsomt. Da er det muligens bedre om vi lager kortere episode, kanskje variere bakgrunnen for litt pause innimellom. Vi kan for eksempel putte inn en fugl som flyr forbi som en avveksling fra all informasjonen. Fremover skal vi utforske dette med tegnspråk og podcast, og hvordan de to formene kan kombineres. Vi skal leke litt med podcastformatet og eksperimentere. Bli med! Koronapodden er et prosjekt støttet av Stiftelsen DAM via Norges Døveforbund. Målet er å løfte frem aktuelt stoff, dagsfersk informasjon og oppdateringer på tegnspråk. Nye vaksiner, nye regler og tiltak, reiserestriksjoner og andre typer oppdateringer. Vi vil også se nærmere på ulike tema knyttet til korona. For eksempel, hvalen har jo lunger og er pattedyr. Kan de få korona? Eller levering av nye telefoner som er forsinket på grunn av korona. Men hvorfor? Og hvilke sammenhenger er det mellom bærekraft og pandemien? Det siste jeg leste for et par uker siden er at korona er en multiorgansykdom. Men hva betyr det egentlig? Det er slike ting jeg vil finne ut. I tillegg er det blitt forsket på long covid. Etter de siste to årene med korona begynner vi å se hva long covid innebærer og hvordan det påvirker folk. Mange mennesker har spørsmål. Egentlig er det rart å tenke på at korona har vært i to, snart tre år, men fremdeles kommer det nyheter om sykdommen. Et eksempel er at korona og alvorlig hjertesykdom kan knyttes til long covid. Lederen for Verdens helseorganisasjon sier at det kan bli en tøff vinter i Europa når smitten øker. Jeg har egentlig lyst til å reise rundt i Europa, men tør jeg? Kanskje hvis jeg har vaksinert meg? Apropos vaksine. Overlegen i FHI håper at flere vil vurdere å ta influensavaksinen i år. De siste to årene har det vært mange tiltak og restriksjoner, og folk har holdt avstand. Dette har ført til færre influensatilfeller, men nå er det på vei tilbake for fullt og rammer hardere. Det er mulig vinteren blir ekstra tøff på grunn av det. Han anbefaler alle å ta influensavaksinen hvis de ønsker det. Mye å tenke på. Jeg står på nettsiden til FHI. Der er det en del statistikk, men jeg skal innrømme at jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal lese dem. Her er det for eksempel to forskjellige grafer oppå hverandre. En kurve og varierende stolpe. Men hva betyr de egentlig? Jeg trenger kanskje hjelp til å lære hvordan jeg leser statistikken. Generelle råd mot korona er de samme som vi har fulgt hittil. Vaske hendene, holde avstand, bruke håndsprit, spesielt hvis du har berørt forskjellige overflater på kollektivtransport eller andre offentlige steder. Nys i albukroken, og hvis du er i dårlig form, har vond hals, rennende nese og feber, er det best å bli hjemme så du ikke smitter andre. Bare bruk hodet. Hvis det er lenge siden sist du vaksinerte deg, kan du sjekke om det er lurt å ta en oppfriskningsdose. Helsedirektør Nakstad sa nylig at en av ti koronaprøver nå viser en ny mutasjon, BF7, tidligere var det BA5. Den nye mutasjonen har andre egenskaper. Det forskes nå på hva de innebærer og hvordan de påvirker oss. Vi må nok leve med korona i lang tid fremover. Jeg glemte helt å presentere meg selv. Jeg heter Pernille og er ung. Tror jeg.
Hele livet har jeg vært nysgjerrig og glad i å utforske, og ofte spurt mine foreldre om ditt og datt. Jeg leser bøker, ser filmer, reiser rundt og stiller spørsmål. Jeg liker isbading, tror jeg. Jeg har prøvd å holde ut det og like det, for det skal visst være bra for helsen, har jeg hørt. Skal vi bare ha korona på den inne i studio? For noe tull. Bli med oss ut! Så praktisk med mobilt skilt. Da kan vi jo ta med oss korona på den overalt. Bli med! Kom! Vent, hold an der! Vent!